Gunnarsen Soler, og vi har Johan Oddleisen i Grei. Og det er Steinar Stokke som går i trøkk. Nei, Steinar Stokke som går i trøkk her, for at det blir oss med Hagadokken med opp på en tredje der. Her er det tøft borti Storføyka der, og vi får alle med 60 og 60. Ryggreier Fodman sin, og så er det Ståle Hagadokken på trea. Benfrid Gunnarsen går rett i alternativen, sammen med Holten Leifsen. Ja, Ståle, du lar dem komme nærmere deg nå. Da setter Jakobsen av en BV som ikke er god å kjøre, ligger på en fjerde der. Og det er tett når du skal passere her ned rundt. En Steinar Stokke, Gerrit Johansen. Så stanger bak der. Ja, dere holder an for Dasset Jakobsen. Jeg gjør på de fire der fremme. Men Filip kjører snart inn, og han har vært i alternativen. Samme med Holten Leifsen. Martin Nye fremstilte til Dasset Jakobsen. Det er ikke som du kjører egenskaper der, eller? Der Kenneth Dahlsen, og så er det tøft mellom Hagadokken Dahlsen og Jakobsen. Kommer seg opp på en fjerde der, Kenneth. Og foran Ben-Philip Gunnarsen, det var det du måtte greie. Da er de tre første som ikke har vært inne. Den er snakket. Med Hagadokken, Jonas Dahlsen og Jakobsen. Vondt og rett og rappe med meg nå. Her går Ståle inn, ja. Så Hagadokken går inn. Da er Jonas Dahlsen og Jakobsen oppe her da. Han har ikke vært inne, Jonas. Og nå lar hele kreftet gå fra seg. Det er Steinar Stokke som har full kontroll på dagens A-finale. Det er rutinert til Bergensen, som har vært med GP i 10 år. Alternativen der, Steinar Stokke. Kenneth Johansen er ikke nærmere nok. Steinar Stokke, som tar denne pushen av runden i klasse 2. Steinar Stokke har dette i landet. Steinar Stokke, gratulerer. Du vant den første ene runden i klasse 2. Foran Kenneth Johansen. Det er nok ikke en nederlag, vi er fra Kenneth. Vi skal tre av den.